Hei sammen, folkens. Vi spiller Among Us. Og vi snakker mens vi er på Discord i lag. Men vi prøver å holde kjeft. Mest fordi at mikrofonen på. Ja. Bare for det vi tar opp akkurat nå. Wow. Ok. Gud, hva er rota? Skal det blod overalt, du mener? Mhm. Ok. Jeg må liksom rydde opp. Oh boy. Mm. Han der ikke så ut, han sklipper. Oh shit. Dark green. Hei. Nei, hva pokker. Altså, vi må nå bare stole på. Jeg stole på. Jeg har ikke drept han! Nei, men du er fortsatt en imposter, da. Ja, ja. Oi, ja. Jeg vil ikke faktisk spille imposter igjen, men så spiller du altså dårlig i maten. Det er ikke lett for det det virker som. Ja, f***. One last. Ja, det er litt målet, da. Prøv å holde det ut på så lenge du kan. God damn! Det var litt svagt, da. Så er det litt alt der. Alt du sier liksom bare sånn... Nei, det var ikke meg. Ja, men det er så vanskelig når vi er på chatten, eller hva det heter, Discord, samtidig. Jeg driter å lyge, liksom... Det som måtte jeg var på en måte at jeg kunne ha ventet masse tidligere, men jeg sprang feil vei først, og så jeg bare sånn, å, kan vente. Så sprang jeg tilbake, ja. F*** down. Fikk panikk. Er det noe som har gått bort? På vei. Eller, det skal vel egentlig ikke si. Nå, ok. Too late, mate. Ja. Jeg skulle ønske man kunne bruke ventilene. Som sivil, ja. Ah, come on. Hei. Du som setter på det, Marit. Meg, ja. Ah, ja, det er bra. Jeg er skeptisk. Vi er nå snart ferdige, da. Jeg er ferdig med min tals. Jeg har to igjen. Jeg kommer til å virke mitt seng sånn, fordi jeg har ikke noe å gjøre på. Da må du bare henge med en av disse her nå. Der du alltid kan være i nærheten av reaktor eller O2. June? I'm dead. I'm June. Så du var i O2? Ja.
What? Har du ett bättre försvar än det? Ken är det han... Upper Sabotage. Ja, det var O2-sabotage. Ja, ah, ja. Åh, oh, det är han också. Bye bye. Ja. Ja, då bara lägg ner YouTube-kanalen. Oh. Men det sprang bakover och så plötsligt skär jag mot kantina i staden. What? Nej. Jo, du försvann. Jag var ju bak dig hela vägen. Nej, men du nej, jag såg dig heller inte på vägen tillbaka. Ja, jag sprang faktiskt bak dig hela vägen, till och med videobevis. Ah, ja, det kunde hända. Ja. Men jag är lite sus på byggdikter, men... Du kan inte snacka längre, du är... Du kan inte snacka längre. Don't meta data. Let pops don't talk. Men här är fortsatt två, är det? Nej, en. Nej, jag var en. Men kan man verkligen fixa ting som imposter? Sån som man har saboterat? Ja. Ja, du kan fixa det själv. What? Oljan var ju med dig också, Christian, och fixade reaktorn. Han stod och väntade lite för han fixade. Ja, det är för att du kanske ska... Låt oss springa ner och upp igen. Det är det kvar gången. Fan, vad ljus igen. Ja, men har orange mig lite väl att kasta ut. Men det är nöjd med då. Det kommer du ångre! Orange? Ja. It's a tie! Damn! Hur många uppgav vi här igen då? Det är ju inte många. Jag är inte så för många. Jag är färdig med mina då. Kom sabotage till den, så då kanske du kan ta... Oh, fuck. Kan ta det hvis du skal gå av. Kanskje. Ja. Kom ikke du her igjen da, Oliane? Hva den heter? Motorinstillingarna. Damn it! Du är så obvisande. Jag stolar för mycket på det. Det är inte en fördel att spela här. Kristen.
ikke sant? Så var det så artig, for du spurte hvor mye han hadde igjen. Og så så ikke, da kunne du bare gått og skulle ha sett på taska. Nei, men det er ikke alltid det viser. Du er nok død, Oljone, før de to var i lag der. Nei, men du kan ha det innstilling sånn at du ikke viser det for hver gang, men at det går opp i bulker. For det er ikke... Så kan det være en ghost som fullfører også. Ja. Mm. Jo, jo. Det er sånn tipping. Stemte du på deg selv? Ja. Jeg tenkte å stemme feil. Nei, du var. I was right! I was right all along! Jeg stemte på deg, og jeg stemte på meg. Jeg stemte på deg. Ja. You bitch! Ja, men man må nå det da. Altså, man kan ikke, hvis noen blir out, så er man nødt til å stemme på deg selv om man er en del av. For ellers så blir du selv out da. Of course. Jeg hater det litt. Yes. Ja. Værste rommet. Det er det. Flere ganger nå ser våre der inne, og begge imposterene våre der inne. Kan han vekk? Han er brun. Nei, han er brun nå. Nei, gul igjen. Skal jeg ødelegge for alle? Nå må du fortelle til sjåene dine hva du har vært nå. Ja. Og nå så skal vi starte. Danger left the game. Danger. Oi, da er du jo imposter alene, du da. Sånn er det. Kan noen fikse lysa? Hell no. On my way. Good job. Han Jeppe kom nesten ødela. Ja, skjønner han til Jeppe kjente ikke nok til dette der, for at lyset gikk ikke med han, for det er han imposter. Ja, det er sånn. Han kan ikke se om det blir det. Hva driter han, altså? Kan du flippe den du var med der? Det var utryk i skolen, jeg. Ai, papi. Og så stod jeg og tenkte litt, åja, du får lete meg alene med en annen i rommet, Oljane. Takk for den, da. Ser du at jeg er med deg, da? Hæ? Det er ikke så viktig. Nei, det er ikke viktig. Jeg er main bitch. Jeg er main bitchen til Oljane. Jeg har ikke noe bra svar. Han var kjapt. skikkelig dramatisk. Og hvem er du? Light blue and green. F*** you, Red, ja. Blir du å skrive ut kjeftet på deg selv? You're red. Jesus, da. Ice. Bra du husker det. What? Hæ? Tre som skippet. Nei! Det var to som skippet. To skippet. Hæ? Ikke tre som skippet, jeg synes det var tre. Men ok, Anders. We're dead now. Jeg bare har opptak. Vi får shoppe det etterpå. Ja. Så nå skal vi analysere spillet vi har hatt. Ja.
What could we do better here? Hmm? That's crazy. God damn it. Kan det være en emergency meeting, Oljani? Just saying. Mm? Hvis du er sikker på din sak, så kan du alltid ta en emergency meeting. Ja, nå hørte du litt i voice chatten da, men... Hvis du sikker din sak. Oh god, det tar lyset. Åh, faen. Åh, faen, så fort dere! Jeg vet ikke. Jeg skal ikke sammen, jeg snakker for mye. Åh, lord. Hvorfor må du ikke droppe denne runden, da? Åh.